her en fortelling om julereia som kom som en straffende makt hvis man ikke hadde forberedt seg godt nok til jul. Jeg heter Line Esborg, og jeg kulturhistoriker. Norsk folkeminnesamling full av spor etter den gamle Lucy-tradisjonen. I dag så forbinder de fleste Lucia og Lucia-feiringen med lys og prosesjoner av hvitkledde barn, egentlig. Men i den gamle norske tradisjonen så var Lucy en mørkemakt. En man skulle passe seg for, og som sørget for, det var en slags vokter av at man hadde gjort det man skulle i forkant av jul. Hvis man ikke hadde gjort de forberedelsene man skulle, så kunne julereia komme ledsaget av denne kvinnelige vetten. Så det er på en måte the dark side of Lucia, som vi finner spor av i arkivet.